Velkommen. Vi skal se hvordan vi kan multiplisere et tall med en vektor. La oss begynne å se på en enkel vektor. Vi lar vektoren være en rute lang og gå fra venstre mot høyre, og vi kaller den for A-vektor. Vi vet nå fra tidligere at vi kan addere vektorer. Så hvis jeg nå tar og adderer A-vektor med A-vektor, slik at jeg får A-vektor pluss A-vektor, så kan jeg skrive det slik at jeg tar den første vektoren, nemlig A-vektor, og så plasserer jeg da den neste vektoren, som også er A-vektor, der hvor den første vektoren slutter, og så fortsetter jeg å tegne den. Slik at A-vektor pluss A-vektor, den er da slik at vi begynner på den første vektoren, og så slutter vi på den siste vektoren. Så dette her er A-vektor pluss A-vektor. Så den er da altså dobbelt så lang. Da er da dette det samme som 2 ganget med A-vektor. Og da ser vi at her har vi jo egentlig tatt et tall og ganget med en vektor. Vi har A-vektor pluss A-vektor, altså 2 ganget med A-vektor. Dette tallet her, nå er det et totall i dette tilfellet, men det er bare et eksempel. Her kan vi sette inn et hvilket som helst reelt tall. Og med et reelt tall så mener vi alle tall på tallinja. Det kan være en halv, det kan være pi, det kan være 2, det kan være minus 4, og så videre. Da har vi noen ganske greie regler for hvordan vi skal multiplisere en vektor med tall. Da ser vi her at den vektoren her, 2 ganget med a, den har samme retning som A-vektor. Den er parallell med A-vektor, og den peker i samme retning som A-vektor. Men lengden, jeg kan ta det først. Hvis vi tar et tall T og ganger med en vilkårlig vektor A, da vil lengden på den nye vektoren, den vil være absoluttverdien av t, ganget med absoluttverdien av a-vektor. Og da husker vi at absoluttverdien av a-vektor, det er jo da lengden av a-vektor. Ja. Hvis dette tallet t er større enn 0, ja, da vil t ganget med a-vektor, den vil ha samme retning som a-vektor. Samme retning som A-vektor. Det betyr at den vil peke i samme retning. Da ser vi at 2 ganget med A-vektor, den peker akkurat i samme retning som A-vektor. Den er parallell, og den peker i samme retning. Hva da hvis T er mindre enn 0? Hva kan vi da si om t ganget med a-vektor? Ja, da vil vi ha et tilfelle som kanskje ligner noe på det her. Minus 2, da er t mindre enn 0, ganget med a-vektor. Da så vi et tilsvarende eksempel i en tidligere film, at her må vi da snu på retningen. Så den er
lengden her, den fortsatt dobbelt så lang som A-vektor. Så lengden her uforandret. Men retningen, den nå motsatt rettet. Den fortsatt parallell med A-vektor, men den motsatt rettet. Så den, når vi ganger en vektor A med et tall t, og t mindre enn 0, ja, da retningen motsatt, ja, rettet som, da ble det litt mange t-er, men det gjør ingenting, A-vektor. Til slutt, hva hvis vi ganger med et tall t, der t 0, slik at vi får 0 ganget med A-vektor? Ja, den litt spesiell. Resultatet vi får da, det kalles faktisk for en nullvektor. Skrives slik. Og en nullvektor, den har 0 i lengde. Lengden 0. Og den også både parallell og vinkelrett med alle andre vektorer. Hvor rart nå det enn høres ut. Så det da nullvektoren. Så kort oppsummert, vi kan gange en hvilket som helst vektor A, A-vektor, med et hvilket som helst reelt tall, så lenge vi følger disse reglene her, at hvis tallet t større enn 0, ja, da har vektoren samme retning som A, parallell og peker i samme retning, med lengden absoluttverdien av t ganget med absoluttverdien av A-vektor. Hvis t mindre enn 0, så lengden fortsatt det samme, absoluttverdien av t ganget absoluttverdien av A-vektor, men retningen da motsatt av A-vektor. Og t lik 0, så får vi nullvektoren. Den har lengde 0 og parallell og vinkelrett på alle andre vektorer.